Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Velkommen til Asa kirke og til denne første høstandakten, nå etter at sommeren er over. Dessverre kan vi ikke møtes ansikt til ansikt sånn som vi pleier. På grunn av koronasmittefaren må vi holde avstand. Det er litt trist. Men heldigvis er det en vi ikke trenger holde avstand til. Og han trenger heller ikke holde avstand til oss. Det er Jesus. Kom til meg, sier han. Kom til meg, alle dere som strever og har tungt å bære, for jeg vil gi dere hvile. Og se, jeg er med dere alle dager, inntil verdens ende. Det er begynt å bli høst ute. Og høsten minner meg om at det er mye å takke for. Jeg husker barneårene mine hjemme på Sørlandet, da mor mi hver høst sendte meg og søsknene mine ut i skogen for å plukke bær. Det naturen ga oss, det var hun takknemlig for. Det ble til sylt og saft på bordet resten av året. Som barn lærte vi også å takke Gud før vi begynte måltidet. Da foldet vi hendene og ba i kor. I Jesu navn går vi til bords og spiser, drikker på ditt ord. Deg Gud til ære, oss til gavn, så får vi mat i Jesu navn. Bibelen forteller at også Jesus ba en takkebønn når han skulle spise. Ja, han gjorde det til hvert eneste måltid. Det gjorde at vennene hans kjente han igjen etter oppstandelsen. Takkebønnen overbeviste de om at Jesus levde, og at de ikke var alene lenger. Evangelisten Lukas skriver, da Jesus satte seg til bords med dem, tok han brødet, ba takkebønnen, brøt det og ga dem. Da ble øynene deres åpnet, så de kjente han igjen. Gud, av og til er verden så fin at jeg har lyst til å begynne å grine. Takk for sånne øyeblikk. Takk for alt det vakre du har laget. Herre min Gud, mange under har du gjort. Og mange er dine tanker til vårt beste. Du fant opp snøfnugget, og sommerfuglen, og lillekonvallen til oss. Du fant opp regnbuen. Takk skal du ha, Gud. Menneskene har funnet opp TV og telefon og romraketter. Men det hadde de ikke klart hvis ikke du hadde funnet opp hjernen til dem. Så takk en gang til. O store Gud, når jeg i undring aner hva du har skapt i verden ved ditt ord, ser universet med de mange baner og vet alt liv oppholdes ved ditt bord. Da bryter lovsang ifra sjelen ut. O store Gud, o store Gud. Når jeg i Skriften ser de mange under som Gud har gjort fra første Adams tid, og ser hvor trofast Herren alle stunder har ført sitt folk gjennom livets strid, da bryter lovsang ifra sjelen ut. O store Gud, o store Gud.
Når jeg så vet at Kristus lot seg føde, ja, at han gikk omkring og gjorde vel, inntil han sonet verdens synd og døde, og oppsto for å frelse hver en sjel. Da bryter lovsang ifra sjelen ut. O store Gud, o store Gud. Når så til slutt hvert tidens slør må falle, og troens mål er nådd, så jeg får se, vil evighetens klokker sjelen kalle, for tronen mellom skaren hvit som sne. Da bryter lovsang ifra sjelen ut. Takk, store Gud. Takk, store Gud. La oss be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, makten og æren i all evighet. Amen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.